Engasjert TV i dag i fylkestinget som i dag har fattet vedtak om sykehuspolitikken fremover. Strategi 2020 fra Helse Midt-Norge og Carl Sitter Gjeving, gruppeleder for Arbeiderpartiet. Et enstemmig vedtak i fylkestinget om helsepolitikk. Hvor viktig er det? Jo, det er veldig viktig. Det handler jo om situasjonen for folk i Nord-Trøndelag og å bevare det sykehuset vi har, og det er en stor politisk sak. Og det er en sak som vi sikkert ikke er ferdig med når Helse Midt-Norge gjør sine vedtak, hvis det går oss imot. Ole Berge, Fremskrittspartiet, vanligvis så er jo du en opponent i helsepolitikken i fylkestinget i Nord-Trøndelag. I dag la du stridsøksa litt til sides. Ja, det er klart det at når det handler om tryggheten og sikkerheten til innbyggerne, og vi har et helt enstemmig vedtak i fylkestinget, så det er veldig viktig å sende det signalet også til regjering og storting og til det regionale helseforetaket. Så jeg er veldig fornøyd med at man står samlet, men jobben er langt fra gjort. Det er tross alt ikke forsamlingen her som vedtar sykehuspolitikken, det er det regjering og storting som gjør, og der har regjeringspartiene et betydelig ansvar for å sikre at både Namsos og Levanger blir fullverdige lokalsykehus også i fremtiden. Elin Agdestein, Høyre, du var jo hovedtalsmann for ditt parti på denne saken, og hva synes du er viktig å få fram, og hva la du vekt på? Ja, for det første så la jeg vekt på det at vi er enstemmige i saken i de store linjene, men samtidig så var jeg opptatt av å få fram kvinneperspektivet spesielt tydelig. Og i tillegg til det så hadde jeg jo noen kritiske bemerkninger i forhold til den måten man disponerer de ressursene man faktisk har innen helseforetakene i dag, og at det er betydelig mye å gå på når det gjelder å forbedre samhandlinger med de redskapene man har. Og så er jeg opptatt av at vi må bli bedre på rekruttering. Nå er det jo sånn at fylkestinget hadde jo ansvar for, for sykehusene fram til 2002, og nå er jo staten som tok over og organiserte hele som helseforetak. Har fylkestinget i Nord-Trøndelag egentlig noe påvirkning sånn som med det vedtaket dere gjør i dag? Vi har en ombudsrolle, og vi må jo tro at vi har en påvirkningsmulighet gjennom det. Ellers så gir det ikke mening å være i ombud. Og vi har jo politiske partier som vi forholder oss til, og vi som er et regjeringsparti, vi har jo våre kanaler, og vi sliter selvfølgelig i forhold til sykehusorganiseringen hvis det går oss imot her i Nord-Trøndelag. Men vi er ikke ferdige med den saken politisk. Hva lokalsykehus skal være og hvordan vi skal opprettholde dem, det er vesentlig for oss. Ja, for å kommentere det, så er jo dette en del av det som vi kan kalle en sentrum-periferi-konflikt også. Og det som vi kan bli bedre på er å jobbe videre i forhold til å sikre mer ressurser til helseforetaket i vår region. For det er jo dokumentert gjennom Magnus-utvalget at det der er en betydelig skjevfordeling, og den er ikke rettet opp. Men som du, Ole Berge, sa i stad, så saken er ikke avgjort med dagens vedtak. Nei, absolutt ikke. Vi har en regjering som allerede har lagt ned 6 lokalsykehus. Og det hjelper ikke at man i media fra statsrådene sier at man ikke gjør det. Så her er kampen langt fra over. Jeg frykter at man må bli nødt til å gå i fakkeltog om mer enn til i Nord-Trøndelag, men den kampen skal vi stå samlet om, i hvert fall fra et politisk perspektiv her i fylkestinget, og det er jeg glad for.